Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er vi her med en mat på lørdag. Dette burde kanskje hete snacks på lørdag, for det er det det skal handle om i dag. Snacks du kan spise på storbyferie, eller pakke med deg når du skal ut og gå for å shoppe, eller i zoologisk hage, eller hvor nå enn du er og måtte gjøre i storbyen. Vi kom på den videoen den her fordi at det er perfekte for folk som meg som er operert eller som spiser ofte og lite, sånn at jeg kan ha mat i veska hele tiden. Det vi skal bruke, det er kirsebær, jordbær, sukkererter, bringebær, blåbær, druer, så har vi litt plommetomater, vi har litt cheese dippers, vi har litt rugsnacks som det kaltes, valnøtter, så har vi litt forskjellig drikke, matpakkeposer og litt sånn små oppbevaringsbokser. En veldig viktig ting er å ha med seg nok drikke hele dagen. Da kan man ha en flaske med vann, eller så kan man ha en innocent smoothie plus, eller en slags smoothie eller noe sånt. Eller man kan ha en juice eller en caprisonne eller et eller annet i veska, sånn at man har tilgang til drikke hele dagen. En annen kjipt ting å ha for barn eller for oss voksne, er den her. Du får en sånn liten esketing med breadsticks, og så får du da med litt smørost til som du kan duppe oppi. Veldig kjekt for barn og voksne, og vi pleide alltid å kjøpe dem her når vi kom til Danmark når vi var yngre. Når vi var i Danmark på sommeren, så var det sånn, vi må ha cheese dippers. Så når vi skulle ha snacks til denne turen, så måtte vi ha det da også. En annen liten snacks-ting er å ha noen sånne rugchips med. De kan jo brukes til smørost de også, hvis du finner smørost på butikken eller noe sånt noe. Eller de kan bare knaskes sammen noe av de frukt- og grønnsakene vi har her. Det første vi skal lage er noen små poser eller beholdere. Vi fant de små beholderne her på Søstrene Grene for 7 kroner. Og så kjøpte vi en rull med matpakkeposer på matbutikken, så du kan bruke hva som helst. Det letteste er jo egentlig bare å kjøpe sånn på butikken. Så det gjør da at jeg tar en 4 tomater, eller oppi her må jeg jo ta litt sånn hva man får plass til, holdt jeg på å si. For det er jo ikke mye som trengs. Så har du en pose med nøtter. Vi kjøpte valnøtter, for det er det vi liker best. Kjøp det du synes er best. Men nøtter er en veldig fin energiskilde, pluss at det gir mye proteiner. Så da døtter vi opp i litt valnøtter. Så har vi første mellommåltidet, eller snacksen, klar. Så skal vi pakke sammen litt frukt, fordi frukt kan være en veldig god mellommåltid eller snacks. Hvis man heller liker det bedre enn grønnsaker, så gå for det du liker, sier jeg bare. Og frukt her i Danmark var billig. Her har vi litt kirsebær. Det synes jeg er kjempegodt, og jeg betalte bare 25 kroner for en sånn her. Det er jo råbillig, for å si det sånn. Så jeg tar litt sånn. Så har vi Danmarks største jordbær, tror jeg. Som jeg putter opp i et par av. Oppi den lille boksen her, hvis du skal bruke sånne ting, så kan du gå for bringebær, blåbær. Blåbær er jo veldig bra på sånn antioxidanter. Hør at jeg har lest da. Så tar vi litt druer, eller litt mye druer. Dette er for en som har hatt stort mellommåltid, tror jeg. Men det gjør ikke noe. Sånn. Har du mer igjen av nøttene, så ta litt av det også, fordi så får du litt ekstra proteiner. Så er det bare til lock and load, people! Hvis posen blir litt full og du ikke får knyte den igjen, så var jeg heldig og fikk med masse strikker fra butikken, fordi de satte strikker rundt all frukten vi kjøpte. Så da bare låser vi posen med en gummistrikk. Så var det den snacksmuligheten. Dette er veldig greit hvis ikke man har tilgang på annet sånn småmat som man kan spise sånn mellom hovedmåltidene. Man kan også bruke sånn som energibarer og sånne ting. Men jeg synes det er litt morsomt da når du kan pakke ditt eget mellommåltid og få akkurat hva du liker best selv. Det er bare til å slenge opp i veska, og så er man klar for hele dagen.
Det var vores snacksforslag til å spise i storbyen, mest fordi at vi I København og trengte litt sånne ting. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!